Velkommen tilbake til en ny episode av Octodad. Vi er på på akvariumetur, heter det på. Det var ikke i akvariumet. I hvert fall, vi skal se hva akvariumet har å tilby. Satser på at det fungerer igjen nå. Jeg har nemlig prøvd å spille gjennom... Jeg har prøvd å filme tre ganger nå. Dette er tredje gang. Første gang så glemte jeg, eller jeg startet filminga, men det av en eller annen rar grunn så ble det ikke registrert. Så jeg satt vel egentlig bare og snakket til webcamen i stedet for. Andre gang så bugga spillet seg. Faen, jeg gjør jo ikke det. Du kom bort inn. Ja, og så bugga spillet seg, og da endte med at jeg løper rundt her i stedet for som en gærning og leite etter billetten min, for jeg fikk jo ikke billetten. Så vi prøver igjen. Dette er tredje gang. Og så skal vi ta den der sære mannen her med dårlig humor. Der fikk jeg billetten. Så satser vi på at den ikke forsvinner nå. Something smells fishy. You always say that. Ok, jeg forstår, jeg forstår. Og så sitter jeg fast i hu. Det er selvfølgelig... Fader, det er andre ganger det skjer. Der, ja. Altså... Oi, shit. Oi, dæven. Unnskyld meg, altså, det her ser rart ut. Hallo. Hello, neighbor. Oi, vi er naboer også, ja. Oi, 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 det går ikke så bra, der, ja. Tommy, hva gjør du? Hei, mor. Oh, honey, fish don't walk like that. You've got to hunt your back more. Der, ja. Og så har jeg vært på jobb 13 timer i dag, så det er derfor jeg ser litt sliten ut, for jeg er sinnssykt trøtt. Klokken er vel kvart på 12 nå, og egentlig skulle jeg vært og lagt meg. Men jeg må nesten lage en ny episode, følger jeg. Sats på at det er verdt det. Oi, det er skønt. Ok. Det har vel noe med at jeg tok freeplay ettersom jeg fikk ikke starte hele missionet på nytt. Ja, så nå blir det sånne små klipp av scenen i stedet for, da. Ja vel, ja, men det kan vi jo leve med. Ja, helt enig. Travel the world of kelp. How fast can you map the world's kelp forest? Grab that big globe and I'll get the quiz going. Shit, det var feil. I can't believe mom convinced me to go to World of Kelp. Helt enn. They're green. Go, dad, go! Hva er det skal da? Clunia! Red! Find him, dad! Der er han. Jeg fant den jo da, men... Der. Dad, Laminaria is yellow. Hurry, hit all three! Spin the earth as hard as you can! Bacocystis is purple. Hurry, Dad! We need to get the best time! We hope
hope you've enjoyed your journey around the world. Of kelp. This is for your own good. Men jeg kommer i hvert fall gjennom det. Kan jeg så gå inn under? Det er også lett der. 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 Ser sånn slakt når jeg kommer ut. Dad, you gotta make the slide at home that long. That was great. What are the roots that hold kelp to the ground? Tilt the slider to find out. Oh man, this is just like that episode of Sports Johnson where he's trapped on an ice rink and has to learn how to figure skate. I thought it was a girly episode. Det er jo drittig gutten min. What are the gas-filled bladders that help kelp float? Touch the top of the kelp to find out. Ew, kelp have gas bladders? Are they made of farts? That stings! Shit, unnskyld, unge. Dad, grab the wiggly kelp, grab it! Ja, men det! Åh. Well, det er veldig frustrerende. Unnskyld. Klø på nesa. Fungerer veldig dårlig. Hvert for nå. Der, ja. Kelp release male and female spores to reproduce. Get a male and female spore into each seed soil plot. If those were footballs, I'd have gotten them in there by now. I got one of the best passing arms at school. I alle dager, da. Der, ja. Åh, shit. Try the wheel, Dad. I bet you're so fast, or you could have a son. Dad, if this were the real son, you'd be dead. Okay. Jeg gjør mitt beste, kiddo. Jeg veldig flink. Hjelp på den måten som får. Kan vi stikke av nå? Wee! Jeg vil være med deg der. Der. Der, ja. Sea urchins eat kelp, and otters eat sea urchins. Use the otter to save kelp from urchin extinction. Just try and protect those kelp, Dad. Incoming urchins. Det her var jo ikke lett da, herregud, kiddo. Pew, pew, pew. Citrus, great. Well, looks like we're almost done here. This way, Dad. Slipp da. Det kommer noe i ungen min. Responsibly. Awesome! Race you to the top. Uff, for meg. Come on, Dad, where's your sense of gravity? Did you grow up on the moon? Du vet, ungen min, jeg litt sånn. Slaskete far.
you think you can camp in a kelp forest? Hallo. Det her var faen ikke lett, altså, der, ja. Det her er pain in ass, kiddo. This is just like when Sports J entered the Intergalactic Olympics and Foosball Lord challenged him in an ultra climbing challenge. Sports J. Oh, howdy, cute. Men greia er at jeg kommer meg ikke videre oppover. Vent litt. Kanskje hvis jeg... Der, ja. Åh, shit. Kom da opp. Shit, nei. Nå, ja. Ok, vent litt. Nei, vent litt. Titt deg! Der. Opp. Dra deg opp. Nå ja. Så jeg danser et eller annet ballett eller et eller annet. Men, det er sånn typisk at nå detter jeg ned der, hvis jeg går over der. Fuck, jeg nå... Nei! Åh, nei! Nei! Shit! Nei, ro deg ned for het. Shit. Pust. Nei! Wow! Jeg har faen meg ikke lært han den du der inne. Shit, jeg kom opp! Jesus Christ, motherfucker! Fy faen. Ja, slipp. Thank you for visiting the world of kelp. Please consider donating or buying kelp merchandise on your way out. I never knew that about kelp. That was great, Dad. Kan jeg ta på meg brillene? Jeg driter det. Nå, ut herfra. Flott. Og så blir det... Den. Tipsis. You are now entering the deep ocean. Home to many strange and mysterious creatures. Bear witness to their world of... Daddy? Is that you? Ja, det er meg. I lost! Oi. I get out of here! Kom da.
Predators seek out the phosphorescent glow of their prey. Do you have what it takes to hunt in the darkness? Ja da. I bet you don't. Dad, can you imagine if there were bugs all around us right now? We wouldn't see them. They could be everywhere. Even your ears. Dance the moves. Ja, jeg gjør det. Oh my lord. So, if you were a bigger fish, you would catch the smaller fish and then raise them to be big fish, right? Congratulations, Hunter. You have what it takes. Now take a shake light and descend. Shake light, shake light. I just can't find you, it's too dark. What if something else was down here with us and I thought it was you and held it here and hope you raised me even better, but it was a monster! That'd be alright. Wicked dad. Åh, seriøst, kiddo! Hold kjeft! Ja, hvor fader ble du av da? Du drar med deg fuckings hele skiltet, hva faen? Hva er vits med det? Det er ikke rart, det er så synssykt treig. Kom her. Rist, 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 rist. Der. Nei da, det er sånn. Dang it. Why is it so dark down here? Did a fuse blow? Oh no! That's one of those science men that you're afraid of! Give me the shaky light! Thanks, Dad! Nothing can scare me! Excuse me, little girl. Come on. I am, but... That was the majestic hall of jellyfish. Were you entranced? I bet you were. Ja, jeg var innom her i stedet og filmet, eller... Hey, Daddy! Shit, for en jævla skitunge. Jeg var innom her i stedet, Så jeg vet akkurat den biten her, vet jeg hvordan jeg skal gjøre. Men det var jo da jeg trodde jeg filmet, så filmet jeg jo ikke, så det er jo... Så da er det jo greit, da. Hallo? Jeg er helt enig, kom her. Det ser som jeg skal putte hele den inn i et annet hull, jo. Nå må du gi det. Den skal da ikke være så synssykt tung. Jeg begynner å ri på slanger og sånt. Det er bra jobba. Åh, klør i huet. Hva er greia? Ok, vi slipper den litt, og så... Sorry, det stod i veien. Ja, den lever i skapet ditt, kiddo. Shit, for en unge. Jeg skal bare la den være igjen, og så skal jeg stikke av gårde. Seriøst, det skal ikke være så vanskelig der, ja. Witness the amazingly cuddly snugglefish. Så søt. A stuffed snugglefish toy makes a killer gift. Snugglefish. What's wrong, Daddy? You sound like Mommy when she sees the house after you make breakfast. Don't be scared. Escalators are the stairs with
Ja, men Jesus, kan ikke du bare shut the fuck up for en gang skyld, lille kiddo? Seriøst! Ja, jeg prøver, men... Tydeligvis veldig tungt. Åh, shit, vi tar... Løp, løp! Ja, det gjør ikke meg noe om dere er stuck der for Emma! Yes, ferdig med den. Så går vi dit. Går vi til mamma? Mamma? Eller ikke mora mi, det er kona mi da. Ok, kom her, babyen. Kom her. We're alone without the kids for once. Honey, we should really talk. Oh, hva er det med kvinnfolk å snakke? Gøy, smelte fra meg. Det var teit. Pump it. I wonder what our lives will be like once our kids grow up and move away. Livene våre blir bra hvis du slutter å klage. These strange incidents keep happening and you brush them off like they're nothing. Like when your foot got caught in the ceiling fan, or when we ran out of printer ink and you just made more. And I keep buying you toothbrushes and then finding them in the trash. Someday I'll be strong enough to grow this. Wouldn't go to the hospital, yet somehow your arm looks good as new. Are you ever going to explain that? Looks like the rainforests are being cut down. I guess nothing lasts forever, huh? Fuckings irritert, ass. Kan jeg jukse? Kan jeg... Vent litt. Ja, men spiller det noen rolle med jukser, da? Ja, men det skiter jeg. Så hvor lang tid jeg brukte, eller? Kanskje fordi jeg er herfra da, kanskje de har hentet meg av akvariet, kanskje jeg kommer meg løs. Du burde se hva du ligger med da, kjæring. Du ser jo at jeg er en blekksprut. Hvis ikke, så burde du i hvert fall kjent det. Thank you.
fikk nå i hvert fall en premie for det greiene der. I've always wondered what you keep in that musty old basement, but I respect your privacy. I don't think turtles can really do that. Ja, det spiller vel ikke noen rolle det med hva de faktisk kan gjøre eller gjøre. Prøver å være sånn, for jeg er sykt trøtt. Kom igjen! Skulle det virkelig være så vanskelig? Der, ja. You're usually so talkative, but when we're talking about us, you clam up. Ja, men det er fordi du bare klager hele tiden, kjæring. Du klager og klager og klager. She'd be so happy if she could see you. You know, she thinks you hate dolphins. Jeg er sånn dritdårlig på å kaste. Kan jeg gå opp her også, eller? These games are for children. Ja, hva med jeg, barna? Hey, someone needs to tell someone that this guy's being a jerk. Ja, men det driter jeg. Jeg skal bare gi dama min en gave. We have rules in this society, mister. Rules. Så flink jeg er. Så er karmaen sitter faen meg fast. Oi, shit. Det sitter seriøst bokstavlig talt fast. Stop! You're ruining the games for the rest of us! Ja, men jeg sitter jo fast, dude! Wow, man. You were born to play basketball. Der, kom jeg løs. Da må vi få en ting til her. Åh, no. The tank has sprung a leak. My hands are full. Why don't you try to fix that instead? Fugler din full. Hendene dine fulle. Jeg har gitt deg masse bamser. Jeg er snill. Her, use these. Vil du ikke ha bamsene jeg ga deg? We're gonna drown. Drown! Det skal vi ikke gjøre. Jeg skal redde dere. Honey, be careful. How come that guy has to come up here? We're gonna drown. Drown! Åh, faen. Der rakk jeg det akkurat. Jesus, du kjenner en klage på alt. Kom, så går det her. Vel, nå har jeg i hvert fall spilt igjennom det jeg skulle av episoden. Ser jo det at jeg må spille igjennom det med han kiddoen igjen, men det gidder jeg ikke vise på denne episoden her, siden jeg allerede har sett det. Så får vi heller ta det igjen
ta neste episode. Jeg vet ikke faen når den kommer. En annen gang. Vel, takk for en veldig frustrerende episode. Takk for at du gidder å se på.